Sånn ser et nylagt torvtak utført etter gamle tradisjoner ut. Vi på Kristiansand museum vil gjerne vise hvordan et slikt tradisjonstak ble lagt. I begynnelsen av august starter den praktiske gjennomføringen av dette, og alle er velkommen til å komme over til oss for å se og lære. Når en skulle bygge og vedlikeholde hus i gamle dager, var det ikke bare å gå på byggevarehandelen og kjøpe. En måtte kanskje gå ut i egen skog og finne materialer, eller bytte til seg det en trengte. Når en skulle bygge eller vedlikeholde et gammelt tak, så var bjørkenever den viktigste faktoren for å holde taket tett. Bildet vi ser her er av en bjørkeskog som skal gi bjørkenever til vårt takprosjekt. Her ser vi hvordan bjørkeneveren blir lagt med yttersida, det vil si den hvite sida ned. Hvor mange lag som blir lagt, kommer an på kvaliteten på neveren, men også på hvor i landet den blir lagt. Tradisjonen i Agder sier 6-8 lag. Neveren legges med overlapp, slik at vannet enkelt kan renne av. For at torva ikke skal gli av taket, monteres det en furustokk nederst. Denne stokken kalles torvollstokk. Krokene som holder stokken er av einer, og kalles da naturlig nok torvollskroker. Torvollskrokene kan også være kroker smidd av jern. Her ser vi første lag med torv som legges ned. Vi legger to lag med torv, der første lag legges med gresset ned, mens andre lag legges med gresset opp. Her ser vi tydelig hvordan never er stukket gjennom fra undersida. Her har vi kommet nesten til topps på taket. Vi bruker bord til å holde neveren på plass til torva er lagt. Gavlstein lager en omramming på taket og holder torva på plass. Etter tradisjonen så ble toppsteinen satt på høykant og ble kalt for skjurstein. Skjærestein altså. Den skulle symbolisere ei skjære som sitter på toppen av taket og varsler når det kommer fremmede folk til gårds.